Ja, nu får vi til evne komme her til moin. Og dette evne evangeliet. Jesus sier komme her til moin og så nekvån av synen bådskapen. Og i stotten dette her evangeliet. Evangeliet Jesus, og det som han har gjort fire jokken. Så det året om han som åkner tørver og at høyre, gledebådskaperen av føreskånd. Og det år som vi skulle være sammen om nå, det Matteus evangeliet 11, versene 28 til 30. Og jeg leser hese 3 versene. Matteus 11, 28 til 30. Kom her til moin, alltid som arbeider og geng under tungen byrån. Og jeg vil veite at ikon kvile. Tætje og patikon og kmutt og lære av mer, til at jeg speklintor og eimjukur av hjärsta. Og ta skulle finna kvilo 4 salendikere. Til jeg gagnligt og kmutt og latt byrmoin. Amen. Hese år lysokkon gledebådskapen, året om Jesus. Hese år skiokkon eisne kvært bibelåret hever tøya for jokken. Og eisne får vi her en grunnkjøving bei 4 Jesuset og 4 årene. Og i sånn her stotta tekster som jeg leser. Grunnkjøvingen tøy at gagnligt og møtt og latt byrmoin. Vi skal komme nærmere inn og kvært og hette hebra sida. Men det første som Jesus sier til kom her til moin. Hette her i stotten gledebådskapen. Det tog Jesus kom, det var å sija hvor han var, åpenbæra hvor han var, men så til endan at djeva sitt liv og stafesta sin deia vid sin oppreisning. Og så kom her til moin, sier Jesus. Gledebådskaperen Jesus. Så okkara god Jesus. Jesus andre personer sier vi det godt om noen. Ja, men han altså middelgången med middelen okkon og feiren. Så skulle vi suttjak for god så har vi bare ene hitjetter til Jesus. Så hvis man god, jeg suttjak ikke god, jeg kjenner ikke god, og en minne følger god, kunne vi høre mennesker si. God Jesus. Hikk etter Jesus, les om Jesus, hør om han. Så det vil Jesus gjøre det livande fyrt her, og nå sier han, kom her til moin. En personer, men ikke bare et menneske fullt og helt, eisne god fullt og helt. Etla ikke bare god fullt og helt, eisne menneske fullt og helt. Så skulle vi trykke at Jesus kan gjøre mån, så må vi høre om goddommen og Jesus. Skulle vi få at vi at Jesus kjenner okkon og skiler hver vi og eisen til innast i okra løyve, så har vi bruk for å høre at Jesus eisen menneske. Så sier vi god atlanta. Og så sier vi god vurst seg fyrir okkon. Fyrir at vi skulle trykva. Trykva rett om god, og så mennesker kvila og i gode. Det Guds måte at nå okkon. Så skulle vi sannføre mennesker om nækka, så må vi gjøre som god om vi alle kommer der kan vi. Vi må gjøre mennesker middel mennesker. Andre får ikke sannført mennesker om nækka.
Og mennesker må oppleve at vi det som eiter fremmande og malig autentisk. Vi verlig. Vi troverd. Så kunne mennesker få alit åken. Og så les finge mennesker alit av Jesus at de opplevde det mest menneskenslige mennesker av ødlån, men eisne mer enn det. Tror jeg at Jesus var ikke som tar skriftlærde. Jesus var ikke som tar som gjør det under. Jesus var ikke som tar som kunne si fra tog som for å komme. Han var mer. Det var nekko man sier liv som var avbarst. Alt han har gjørst vel. Gjørst. Alt som han sier satt. Alt som han gjør godt. Ikke om nekka anna menneske kan alt dette sies om. Så sier Jesus, kom her til mig. Har vi alt av mer. Han sier eisne hvor han tog at speklintur. Jeg kommer til tøyn vi frie. Jeg kommer til tøyn vi sannleika. Jeg kommer til tøyn vi mildna. Jeg spekor. Spekor. De kunne ha alt av mer. Meira vi kommer kjenne Jesus. Meira vi lese om han. Når vi kommer ned ut av bibelske skriftene. Bedre suttja vi at bedre mennesker. Ja, Dostojevskij sier ikke færver til. Ikke bare, ikke til, men ikke færver til. Det er så stor dypt i hessen årene det speklinter, og så sier han, og eimjoker. Og eimjukt noe som Jesus kommet til Europa vi. Det var ikke noe som europeere kjente noe til, hverst i romverjar, eller her norre vutsingar, hilde eimjukt være noe. Kanskje for konefolk, eller veik konefolk. Vi stolter. Vi størster. Og så kommer Jesus og sier, speklinter, eimjuker. Og først og spyrst til hjärsta, hvor kan tala til tøyn? Bedre enn ein som kommer speklinter til tøyn og eimjuker. Neppa nekar. At vi skulle nu eimujtja okkon, vi som kjenna til kristne trunna og lesa der bibelske tekstene, til rett. Det ein at han må store dikten Augustin sier det den største og til den næststørste og til den tristørste dikten og i kristendommen eimukt. Men sannleggen om oss mennesker at vi det her som begge romverjar og vutsingar var stolte av. Vi nemlig stolt. Det nemlig okra linte. Så ta og vi sier eimjuker, så skal du hugsa det vel om hva du sier. Så jeg mener ikke nekar okkara eimjuker. Jeg ikke. Det ligger ikke i meg. Kristus eimjuker. At vi kunne lære eimjukt og få amet atter og atter at være eimjuk. Gjev okkon undergod lust etter honom, gjøre som han sier, og så framveis og lære av honom, til rett. Men jeg sier at jeg eimjuker. Jesus eimjuker. Kom her til mun, sier Jesus. Og så lekker han at trent. Det så rent evangeliet der for å være ødel. Ødel. Kom til mun, ødel. Jeg fikk spurningen nå en dag om mennesker, og det var i samband vi imiske diskusjoner, eller imisk tjekk som oppe av døven.
Og tog kunne vi sia, da det kommer inn av kinsløyv, ja, men vi ikke i vi slø av menneskjon, og det kan man innenfor det øyne diskutere, og han kun øren øyne, og så Sverige bare hette etter, som jeg har lært ur de bibelske tekstene. Jeg kjenner bare et slag av menneskjon til mennesker. Ta Jesus venter seg til okken, som han gjør nå, så sier han ikke, eller ser han ikke okken, bare imeslø av mennesken. Vi kunne være imisk, men som mennesker vi felaks om hetta at være mennesker. Gud skapte okken alt som og sinne mynd. Og okken lyk skulle det være, sier Gud, fæger, soner og ante, da jeg vidt var det skapet. Nå sier Jesus, kom her til min ødel. Fer etter fer, så kjær vi da, og i Jesu løyve, hvordan han doer vi ødelen, lagt setton, høgt setton, kvinnon og mannen, bødnon, ungen, eldre, romberjon, jøton. Her ungen må, han sier, kom her til min ødel. Det så helt ometalliga rukt glede på skammer til Jesus, han speklente og eimjuke som kommer til okkara. Og så venter han seg til ødel. Det han som finner alt valgt av himmel og gjør. Og så kommer han til ødel. Han som finner alt valgt kommer til ødel. Og så sier han ødel. Ødel som arbeider og genka under tungenbyren. Da Jesus ser okken, så ser han okken som mennesker. Men han ser okken eisene som mennesker som har tørv. Han sier enestene at ikke kommet at hjelpe dem som frusk, men dem som sjuk. Og om du nå heldig det blir fruskan, så får jeg lite hjelter, det sier seg selv. Men så kjøtt til vi konkur og ser og vi konkur og ber om hjelp, så jeg her. Så kom jeg her til min alltid som suttja at jeg har det strev i livet. Altså, har nekv arbeid. Og alltid som har tungt at bære. Det samfunnet om at Jesus ser okken, eisne nå, han her i midten okkara. Og hugsar om det som høyrer og ser. En så vi som her og i Kvalvika misjonshus. Så ser han noen ødel, ikke bare som mennesker, en så andre mennesker, men han kjenner okkara strøy, og han vet om okkara byrer. Atler. Og han vet at vi har nekva bedre. Jeg var en av forspurter, det var lintene, hvert nå, da det kommer til grøying om vi nå ikke har at bia fire til vi jo frusk, og her hverskje likamlet, eller salarlet, eller antlet næka, at bia så sverre jeg bare så det atter. Tess meir heva vi da bera ikke øren. Altså, hever du det så godt at du finner ikke mer å bia for deg selv om. Tess meir hever du å bera ikke øren, så har vi snakka bera, jo, ikke bare i okkara løyve, men eisen i løyven tja nastan som setter etla lakter og okkara be. Men Jesus fyrir kjipri, han mener faktisk det, at du hever bægi strui uten og løyve, du eisen birar å bera. Så tess bedre vi kjenner okken sjål, tess ærligere vi tess meira må vi kjeva Jesus rett. Så kommer lyftet. Kom her til moin, som jeg finner ikke alt valgt, og kom i ødel. Og så sier han, hetta som høyr evangelien til, gleibåskapen til, og jeg vil veida til kun kvila.
Gledeboskaperen, de gode tøyentene som det eiter i grunnene, og som det griska året evangelion merker gledeboskaper. Det altså gode tøyente. De gode tøyentene at Jesus først og fri. Beste måten at køva langselen etter frie kvart hardt arbeid. Et stressa liv. Her tonleikur, nekva skrånne, og kanskje her arbeidsoppgaver eisene. Så jeg sier at du ikke kommer i samband med deg selv. Men kommer du i samband med deg selv, så det en grunnleggende høvus tørver til okken. Det at jeg var fri. Fri, du vil lunsjast etter, du vil ha mist og senda fallen. Shalom, sier den hebraiske teksten. Hetta, og du ligger ikke bare frier, men alt det som vi har mist og i gode. Vekta senda fallen. Fri merker at nu først du vi skifter rattla vi god. Frier merker at nu kan ofrier være ut i en familie, ut i en arbeidsplass i etla, og i heime, etla ute og i heime. Men du er en fri og hjertan for det. Og da du hever på de mennesker gjerra som du nu hever, så hever du nu da du kjenner hentan frien, en fri som kan hjelpe deg å få fri vid til et medmenneske. Og hva skriften tåsar om einleika, og i familjene, og i kyrkjene. Og så sier hun at men og i sånn heime, få er det ikke fri. For heimer kjenner ikke til hendan frien, så lunsj han ikke kjenner til meg. Det min fri jeg har til tikkun, jeg gjør tikkun ikke som heimeren gjør. Så i heimen kunne vi godt skrive under skottmaler, og vi kunne godt tenkast om treiter og så framveis. Men av hjärsta at det var fri, etter at vi kunne være i samfunnet sammen, og arbeidsplasser sammen, men av hjärsta at det var fri ved hver annan. Og ikke bare videre, men jeg elsker hver annan. Det det som ligger i årene frier. Fri ved god og fri ved nestan. Det som ligger i sin her, vil gjøre til kun kvile. Så sier Jesus, hvor er det? Tætje opp på til kun åkmøtt og lære av mer. Og i førjen har vi nytt åk til Jors. Hester hever båre åk. I førjen tar vi nytt hest som arbeidsampo. Eier et slukt åk heima som og i sånne boan og som kan litt og en rosse. Vi håndtje av bave meien som du kan håndtje en biri av bave meien rosse. Manna åk finner du av pottgripa gømslene, og de formet etter herren okkara, så at de kunne litja om halsen ut etter herren, og så kan du håndja birer på med en åkje. Hatta vita flere gossesuer. Nu sier Jesus, tætje og patikon og mot. Og så sier han, og lære av mer. Og det kan få åken også, hva i verden det for et åk Jesus sier per til? Men da han sier, og lære av mer, så trykker vi at åkje, det Guds år. Etla, det Jesu år. Etla, det som han hever bøy okken. Da jeg vet var det døpt, da ble seg teksten lisen i Matteus 28, som en grundtekster i påtas, som hever vi læresvennskap av gjøre. Færre utgjør at folkeslønnen til læresvenner møyner, vi tar til døypa deg,
til navns fægersens, sonarens og heiligantans, etla ui navnet fægersens, sonarens og heiligantans. Og vi tar til læra til at halta alt det og i evig bøyetikkon. Det teker 5 minutter at døypa, men det teker alt løyve at lære at halta til han er bøyjokkon. Så dette åkje tryggvi er Jesu år. Det er Guds år. Det er år som Jesu læres han har sjått i under. Hese 3 årene han lærte der. Amente der. Velleite der. Trøsta i der. Hette året fer under det. Det er eimukt at fer under et slukt åk. Ta tuin gjer ein eimjuk gjer. Men tu teker etta åtje åte, tu han som eimjukur, bete. Han som kommer til tuin som han speklente, han sanne, han troverde personeren og goderen. Så tenker på at det kan åk mot, gengje under mot års. Og så sier han, og lære av mer. Så det er godt å vite. Evangelier kommer til Jesus ved øtlån byrån. Øtlån. Og med en tid er byen til, så gengje under mot års. Og lære av mer. Så vi kommer til Jesus ved okra byrån, medan vid alt løyve læra. Og så ender han vi til samme, og ta skulle finne kvile. Så om kvilten ikke kom til å bleka til en byrje og han, så kan det være noe i årene som du må lære mer om. Du må vite mer om hva skriften sier om lov og evangeliet. Du må lære mer om hva skriften sier om hver vid er og jokken sjølven og hvor Kristus er. Og som du lærer dette, så kommer du kvile i Jesus mer og mer. Så du kommer at oppleve at frien ikke bare nækker til først ene fyr, men så du var nøy til at livet ui. Om ikke skilje til god, så har vi fri ved det. Om det er ofri rundt om meg, og i nær omkvarve og fjær omkvarve, så kan du kjenne den frien og hjertan. Og du vil ta, du hever den frien, ikke bytte han om vi nækker. Du er ikke, og ønsken og sånn heime kan gjøre det her næka som løytest. Ønsken salarlakne, ønsken antlige veleiere, men eina Jesus. Men vi må få finne det av meira hva Jesus sier om byrane. Så heva vid öll og Jesu eion byrar og ser han eisen okkara strui i løyvene. Så vet at vi hava imes, vi hava ötta. Det er en pastor av at være menneske. Til at öttast. Vi kjenner til Iva. Til eisen en pastor av at være menneske. Sorg og i samband vi miss, det kjenner vi öll. Og eldre vil være, meira kjenner vi til det. Og hos vi kjenner nekk mennesker, så kjenner vi eisene til ensomme. Hos familien er stor, og kyrkjelivet høyre, eller samkommer vi høyre til, er stor, og bygden, eller bøyren, så kjenner vi til det. Ensomme. Og så er det enkest. Hetta som knapplig kommer av okken. Enkest. Som nekk mennesker kjenner til. Og meningsløse, ja, som alle mennesker kjenner til, er hva? Så det er som nekk som vi har av byrån i grunnen, nekk som plavar på inner. Og Jesus sier, kom til min. Og gengje under mot år, og lære av mer. Og det vil give mer en sånn trøst og skoling og i årene. Så vi kunne som kristen være omtalt som vi
bare opptidgen av hva Bibelen sier. Og det rett. Men vi er ikke bare det. Vi er eisen opptidgen av hva Jesus sier. Så at være kristne bare at genga under Guds år og lære av Jesus, og det det samme. Hvordan skulle vi lære av Jesus? Vi har kjenne hans år. Hvordan skulle vi kjenne hans år? Vi har kjenne Jesus. Så Jesus begge året vi lese og personeren som lyser verer og i skriftene. Komme til mun, gengje under mot åk, som mot år. Vi ötlun tog no strauna løyve og ötlun tog no nekve beirun. Jeg vil veita der kvila. Til skulle komme til røntar lovar Jesus og Johannes evangelium om lærerne. Om det gjerra det som jeg sier. Så gjerra vi etter hansara bovon og koma til hansara, færa vi under hansara år, så skulle vi oppleva at året satt. Vi skulle komme til røntar at dette her satt, verlet og gjever okkon fri. Tog at gagnligt åkmut og latt biremoin. Grundkjøver Jesus litt senest. Hetta åkje som vi gjenger under Guds år, det gagnligt. Guds år ikke bare noe som vi kunne vite og kjenne, men det noe som vi kunne oppleve ut i daglige gjevmon, veleier, hjelper og trøster okkon. Guds år til gagnligt. Meira du opplever det, at det så, meira vil du høyre, meira vil du lese, og dypere vil du fære. Jeg har sagt nå i noen år, at man nøydest ikke å suttje under og degen for å trykke Jesus. Tog mot liv sammen vi Guds åre. Her jeg opplever Guds år tala inn i mot liv, hvor så gagnlig det det nå nekv prekv for god og hvor Jesus og at året det som det og så sier Jesus og latt biremoin. Tid, ta I videre kristen, så slipper vi det ikke undan biren. Håast vi kjenner til Jesus og hans herre år, blir vi kjenner til birer. Og tog har vi tørv av støv til høyre evangeliet. Atter og atter kommer til moin. Skal vi fra nærre inn og heta tekst, så sier skriften eit, hver tykkere Galaterbrauet skal bære sin ekne byr. Galaterbrauet 6. Vi skulle teka apert for oss selv. Altså, her var vi byrer å bære så vi kunne teka oss av, ja, men så skulle vi teka oss av dem. Det synes jeg selv. Så stender, men blir eiste byrer hver til øren. Paulus vet vel, og Galaterbrauet, ens og Jesus og I skriften, at vi har bruk for hjelp fra øren, vi klarer ikke at det blir selv. Vi har bruk for mennesken. Tui skriften fullkomlige, åpen fyrir og etjar okkon søtja hjelp, tja lakna, tja salarlakna, tja preste etla kvarjon tog kan sleita til vi tog spurningon, tog byron. Men så det et punkt 3 eisene. Det at jeg kan bæra til byrer. Og til evangeliet. Årene fra Johannes Støyparen ta og Jesus allmänt stod fram til tess at boa Guds år fire sunn og følge var sykos lampe som ber skindheimsens. Evangeliet og det som Johannes sier det at Jesus han vi det var tørva, han som ber birar. Ikke etter honom, fylke honom, lær I han kjenne. Og så sier skriften, han bær sjølvor synder okkara og allikamsynen opp av treje, for jeg vet, deg fra synden skulle tjene
skulle tjäna rättvisarna. Han som bär skinten upp att träge, säger skriften. Och så vidare, och Johannes, och Jesaja, det var våra sjukdomar som han bär, og våra kvaler som han lei av seg. Sartor var han okkara synda vekna, og sundebrotten okkara miskjera vekna, okkon til frier, okkon for at vi kunne få kvilo, kom revsingen ned og han, og av svarun hans finko vid helsebåd. Støvet har vi tørva at høyra, vi må bæra til bire som vi nå kunne bæra. Støvet høyra vi eier bæra bira kvør til øron, og vera neste kvør til øron. Hette her helt greit, at jeg kjenner for kristen, en så vi elskar dikkon, skulle dit elska hver annan, nytt på djevi dikkon, gjøre det. Og så sier han evangelien, og jeg vil bæra til, og atlar tøynar birar, og tøy sier Peter, kaste atla sorgtekkara av han, tøy at han hever omsorgan fyrirtikkon. Kaste, skriver Peter til kristne mennesker, og ble vi at kasta tekkara byr av han, til han hever omsorgan fyrirtikkon. Hvordan ofta? Ja, men støvot. Det økra liv som kristen at vera tja kriste. Høyre hansara år, lære av honom, gjøre som han sier, og tåsa vi han. Alt okra liv som kristne mennesker at vera tja kristen. Senast, vi geng tøyna bire. Vi geng hver hun og hver her og søk der så hjelp. Vi geng og søk der hjelp. Og Jesus sier, han som kommer til moin, det kan helsa til kun, vil alls ikke rikjen borster. Og av grunnteksten stender han som kommande til moin, vil alls ikke, det ikke hugsingur det kommer ikke mer ut tankene at reka nekran borster. Kaste atla sorgtikkar av han, det han omsorgan fyrtikkon. Amen. Let nokkon takka og bia. Gå god og himmelske feie vid. Takk at fyrir at du sendte okkon Jesus. Takk Jesus at du bær atlar birar okkara oppa trei. Og nu kunne vi komme til tøyn. Vi øtlom byren. Og vi tar det største byren i okkara synda byren. Vi ber at du om at du vil fyrirkjeve okkon synder okkara. At du vil teka skommena fra okkon. Og du vil fytle okkon, ikke bare vi tøynom frie, men eisne vi gleden om at vi høyra tær til. Og at synden, ja, vi har løgt av til Jesus, okkara synd. Og at allar kvaler og allar trupeleikar som vi kjenner til, hever to kjent, og at du noen ekne heron, og inn ut et ekne salarløyv. Takk for at du eisne tjekk inn, og i helvetes kvøl av krossen. Og du spurte god mun, hvor du færen fra meg? Hetta fyrir vid alltid skulle få løyve til evra tjat her. Måst du velsigna okkon og varveit okkon Jesus og i frien så at det blir kvult inn i okkara løyv. Takk Jesus at du ikke reker nekran okkara fra her. Amen.